my body. All I want is, and all I need is to find somebody. I'll find somebody like you. Takk. Det var ikke så ille, det der. Det var ikke så ille. Nei, det var ikke så ille. Nei, jeg kan bedre, men det var ikke så ille. Nei. Dårlig akustikk er det her. Ja, ja, tusen takk. Nei, jeg er ikke ille på det. Men det var bra.